Og nå skal du synge «Du kan seie alt til Jesus». Den har du skrevet selv. Ja. Hva er det du vil si i sangen? Jeg ble litt inspirert av Levi Petrus, som jeg, når han fikk et spørsmål om dette som går på bønn og det om og liksom, det som kan være litt vanskelig, så sa han det at det finnes visse ting, sa han, som kan forbli mellom deg og Jesus. Nå tror jeg på åpenhet, så jeg tror at etter hvert så er det jo fint om jeg kan komme ut med det som er vanskelig til å. Men det var kanskje litt av, ja, det er litt bakteppet til den sangen. Har du selv hatt noen sånne ting som du tenker, dette kan jeg bare si til Jesus? Å ja, det tror jeg alle har. Det tror jeg er en del av det å være menneske. Kanskje det er derfor vi kjenner oss igjen i den sangen din, og gjør at, ja, det stemmer det, Sveinung. Det er noen ting du bare kan si til Jesus. Mm. Den gleder jeg meg til å høre. Du har så mye du vil glemme, så mange ekko fra i går, så mange vonde ting å gjøyme, så mange masker å ta på. Men midt i alle tunge tanker, så finnes det noen som forstår. Du kan seie alt til Jesus, du kan legge alt hos han. Dine sorger har han båret, all de skyld. Kunne stiga i himlens varme nådevind. Tenk om vår stolthet kunne viga, slik at vi så Guds kjærlek sin. For midt i livets tause tima, så finnes det en som ber. Du kan legge alt hos han.